Hvis du tenker deg i et bioøkonomisk perspektiv, så er det klart at bruk av tre, det er jo sirkulerbart hele veien. Det er jo midt i blinken for å klare de målene vi har forpliktet oss til. Studentsamskipnaden i Oslo Akershus valgte å bygge massivt tre fordi at vi ser at dette gir oss en enkel, ganske rask og miljøvennlig byggeprosess. Og et miljøvennlig bygg. Vi oppnår store miljøgevinster ved å bygge massivt tre. For det første så bygger vi jo i massivt tre, som gjør at vi har fanget mye CO2. Det blir også levert store elementer, altså massivt tre elementer, som gjør at transporten til byggeplass blir mye mindre. Så det er et ganske stort antall færre lastebillass som blir kjørt til byggeplassen. I tillegg kommer energibesparelsene fordi at det er et mer energieffektivt bygg. For det første så er det mye mindre støy for bygningsarbeiderne når de da monterer opp massivt treelementene og bygger bygget. Og så er det jo et vesentlig element for oss her i studentsamskipnaden, og spesielt på Kringsjå, når vi bygger i en eksisterende studentby der det bor mange studenter fra før. Ja, skogen har jo et kjempepotensial til vekst, og vi hogger alt for lite i dag. Tilveksten i de norske skogene er omtrent det dobbelte av det vi tar ut. Og husk på at skogen i Norge, den binder over halvparten av CO2-kravet vårt i forhold til Parisavtalen. Så skogen er kjempeviktig i framtiden for å nå disse avtalene våre.